Ok, jeg tror vi er klare til å starte her. Velkommen alle sammen. Så utrolig å se at så mange har kommet hit i dag. Mitt navn er Katja Stiglitz. Jeg er redaktør i Kaplan Dam Akademisk og tidsskriftsansvarlig for internasjonal politikk her hos oss. Vi har vært utgiver av tidsskriftet siden 2016, siden den tiden tidsskriftet gikk over til open access publisering. Og med open access menes all innhold ligger gratis tilgjengelig for alle interesserte lesere på IPS nettsider. I dag skal vi lansere en ny fokusspalte med tematikken om EØS og EØS' betydning for Norge etter 25 år. Den oversikten over artiklene pluss introduksjonen ligger rundt på bordene, og det er bare å ta den med. Ellers ligger alle artiklene på nettsidene, og det kan lastes ned gratis. Vi oppmuntrer alle til å dele dem videre med alle som kan ha interesse for å lese dem. Jeg skal ikke si noe mer. Jeg skal overlate ordet til Pernille Rike, som er dagens programleder og NUPI-forsker og redaktøren for denne fokusspalten. Takk. Tusen takk for det. Mitt navn er Pernille Riker. Jeg er forsker på NUPI og redaktør, eller medredaktør i tidsskriftet. Og vi synes det er veldig hyggelig at så mange har kommet november morgen, veldig tidlig. Det vil også bare informere om at dette blir streamet, så det er greit å vite. Men som dere vet, så er det da 25 år siden EØS-avtalen trådte i kraft, og i den forbindelse så tenkte vi i tidsskriftsredaksjonen at det var fint å ha en spalte om EØS-avtalen og hva den har betydd for Norge. Og da, helt uavhengig hva man mener om selve avtalen, så er det nok liten tvil om at EØS-avtalen har hatt og har stor betydning for Norge. Avtalen har i stor grad ivaretatt norske interesser. Og som også samtlige bidrag i denne spalten viser, er det også slik at det er vanskelig å se for seg noe alternativer, dersom man ikke ønsker fullt medlemskap, selvsagt. Og de fleste er enige om også at avtalen har visse demokratiske mangler ved at beslutninger besluttes i EU uten at Norge har stemmerett. Og de siste månedene har det også vært diskusjoner rundt handlingsrom og mulighetene for nasjonal kontroll. Handlingsrom har vært et stikkord både i Fellesforbundssaken og i NAV-saken, men med motsatt fortegn. NAV-saken har også vist et annet trekk ved EØS-avtalen som vi kanskje ikke så ofte har sett, nemlig at den gir oss borgere rettigheter, eller som ikke skal komme så tydelig frem. Det handler ikke bare om et samarbeid mellom stater. Med denne spalten så ønsker vi å belyse avtalen fra ulike sider, både fra forskersiden, men også fra ulike generasjoner. Etter 25 år med EØS så er det mange i Norge som har levd hele sitt liv under EØS, og de har ikke erfart hva det er å leve uten EØS. Andre av oss har levd både med EØS og uten, og noen har kanskje ikke engang fått med seg at vi faktisk lever i EØS. Så tema er ikke her å belyse ja eller nei til EØS, men det er å forsøke å analysere og forstå hvordan avtalen har utviklet seg, og hvordan de har endret seg, og hvordan de påvirker ulike deler av samfunnet. Så målet er egentlig å styrke kunnskapsgrunnlaget. Og den spalten i internasjonal politikk som vi lanserer her i dag, den består av 7 artikler. En introduksjon og analyse av Ulf Sverdrup, som er direktør på NUPI, europaforsker og tidligere sekretariatsleder i Europautredningen. Så skal vi ha et tilbakeblikk av Bjørn Tore Godal, som var sentral i forhandlingene og som underskrev avtalen på vegne av Norge i 1992. Vi har jo ikke alle bidragsyterne der her så i dag, så i selve spalten så har vi også en analyse av EØS-avtalens betydning for norsk regelutvikling av Liv Monica Stubholt og Marius Torstein Grønbakk. Liv Monica Stubholt er tidligere statssekretær for Senterpartiet og nå partner i advokatkontoret Selmer. Og så er vi også heldige å ha et vitnesbyrd fra det vi har valgt å kalle generasjon EØS, fra tidligere KrFU-leder Martine Tønnesen.
Det er også en artikel i tidsskriftet av, som også er skrevet av Ulf Sverdrup sammen med Øyvind Svensen og Åsmund Velsin, som presenterer resultatet fra en survey som vi har foretatt om holdninger til EØS-avtalen. Så har vi Åse Gorniska her, som er professor og viserektor ved Universitetet i Oslo, og som har skrevet om EØS-avtalen og programsamarbeid i EU og betydning for norsk forskning. Og helt til slutt så har jeg og Øyvind Svensen også en artikkel om betydningen av EØS-avtalen også for andre samarbeidsområder som forsvars- og sikkerhetspolitikk. Men for at vi skal få litt tid til diskusjon så har vi ikke, skal vi ikke presentere alle artiklene her, så vi har bedt fire av forfatterne om å holde korte innledninger. Og det er det jeg nå har presentert her, og deretter åpner vi opp for en diskusjon. Jeg tror vi tar de rekkefølgen som de er publisert, så vi begynner med deg, Ulf, så du kan holde en innlegg basert på din introduksjon og artiklene om holdninger til EØS. Vær så god. Tusen takk. God morgen til alle sammen. Jeg reiser meg opp, for de stolene var så veldig dyp, ble liggende bakover. Det er jo historien med EØS egentlig som er tema. Og så er det veldig gøy å se at det er mange av dere i salen, men mye av historien til EØS er faktisk i salen også. Så det er også veldig interessant. Jeg laget noen lysark basert på disse to artiklene som jeg har vært med på. Så jeg skal hoppe over og beklage også hvis jeg står litt foran deg. Altså, det er to ting jeg først skal si. Om EØS-avtalen, det er jo ganske interessant. Den har gått fra å være opprinnelig et slags venterom til medlemskap, til å blitt et permanent oppholdssted. Og dette er de to bildene egentlig, fra mars 1989 og mars 2019. Mars 1989, det var jo da det hele startet. Det var to faktorer som var, tror jeg, viktig å si, bakgrunnen for EØS. Og det første er at Norge og de andre EFTA-landene hadde jo frihandelsavtaler med EU. Og utover på 80-tallet så fant man ut at disse ikke var tilstrekkelig. Norge og andre EFTA-land ønsker å utvide dette samarbeidet. Det andre som skjedde var jo at på EU-siden så holdt de på å lage indre marked. Og man skjønte at, oi, EFTA-landene frykta at de skulle bli ekskludert fra det markedet. Så de to faktorene kom sammen. Og da våren 1989, for det er et viktig år, for det skjedde noe på høsten 1989. Men våren 1989 så møttes de her i Oslo, og Gro Harlem Brundtland ledet EFTA den gangen. Så sa hun, vi ønsker samarbeid på nesten alle områder, og det eneste unntaket er Østersjøsild. Det er nesten sånn. Og så spoler vi frem og tilbake her til 2019. Det er også interessant, for det er faktisk første gangen, tror jeg, alle statslederne i hele EU og EFTA møttes. Første gang på 25 år da, for å hylle samarbeidet. Og det er ikke tilfeldig heller, fordi at EU tenkte nok som så, at i en tid med brexit, så er det ganske viktig å signalisere at EFTA-landene er en del av dette. Så det har skjedd mye. Så hvordan kunne dette, som var et tenkt som en venterom, bli noe mer? Og det må jeg si også, at Bjørn Tore kan sikkert svare litt, nei, jeg trodde han kom til å vare. Men poenget er at det endret seg jo underveis. Man lukket ørene og øynene til at Berlinmuren falt, og tenkte seg at vi bare forhandlet igjennom, som om det ikke hadde skjedd. Men rett etterpå, så forsvant jo Sverige og Finland. Østerrike forsvant. Schweiz, som var viktig for forhandlerne, bestemte seg at de ville ikke være med. Og til slutt så satt man igjen med Norge og Island. Og så måtte han få med seg Liechtenstein for å få det til å bli noe større. Så, ja, det holdt på å snuble i begynnelsen. Også Norge valgte jo å søke om EU-medlemskap. Så det var nesten sånn at det ikke, aldri kom til å bli noe selv i EØS. Og i tillegg så avvist EU-domstolen forhandlingsløsninger. Så måtte ut og forhandle på nytt igjen. Så det var nesten tilfeldig at det kom på plass, og ingen trodde at det kom til å vare så lenge, men nå har det også blitt et permanent oppholdssted. Så det er litt viktig å vite. Det andre er jo dette her. Det Norge sa, og det er det politiske overbygningen rundt EØS-avtalen, var nei til norsk EU-medlemskap, men ja til europeisk samarbeid. Og jeg satt og leste nå den talen Torbjørn Jagland holdt til partiets landsmøte, sentralstyret, 11. desember, altså mindre enn 14 dager, etter EU-avstemmingen. Han sa ja til europeisk samarbeid, skal samarbeide på alle mulige ting, til og med følge Maastricht-kriteriene. Så dette er en fantastisk tegning i Klassekampen som heter Ingen knekker knærne av Gro Harlem Brundtland.
Det eneste røde linjen, da, hvis du snakker Theresa May-språk, ikke norsk menneskap. Ikke norsk menneskap. Så det to stikkord. For EU på en måte, hovedavtalen i EØS uforandret. Det har aldri blitt reforhandlet. På tross av at EUs avtaler på sin side, traktater, vært gjennom voldsomme endringer. Vi har fått Maastricht-traktaten, Lisboa-traktaten, Amsterdam-traktaten, Nice-traktaten, traktaten om den europeiske union. Og EU har egentlig dramatisk endret seg. Mens EØS har aldri blitt reforhandlet. Hoveddelen. Og Norge har heller ikke ønsket å reforhandle. Fordi at man har tenkt at vi får ikke så godt forhandlingsresultat. Men den har, det betyr ikke at den er uforandret. Og dette er to sentrale ordene som jeg prøver å fortelle alle om EØS. Dynamisk og ensartet. Det er nøkkelordene. Det er det som gjør den helt spesiell. Og når vi skrev Europa-trenden, leter vi. Bare i Puerto Rico, kanskje, sin forut til USA. Ligner en noe som ligner. Og det var, har vært det viktigste. Det klart viktigste dynamiske utviklingen er at EØS-avtalen har blitt utvidet til stadig flere land. Det er det viktigste som har skjedd. Så startet med 10, 12, 13. Og så nå er det altså 27, eller 28. 27 kanskje. Sluttet av januar. Det andre er at det har blitt mye flere rettsakter i det. Startet med en hyllemeterregler. Det er kanskje 10 hyllemeterregler i dag. Men samtidig også sikkert 7 av de som er bort, tatt bort. Så det er voldsom dynamikk i regelverket. Og så er jo dette, og dette er jo NAV-saken. Regelverket tolkes og håndheves også, ulikt nå enn før. Og så har vi fått disse nye avtalene utover, utover EØS. Så Norge har nesten 100 avtaler med EU, eller 80 cirka, på justis og utenriks. Og så har vi fått en større finansiell komponent. Det var på en måte en avtale om regulering, men også med, etter EU-utvidelsene så har vi fått en større omfordelingskomponent. Og så er det masse tilpassning utover avtalene som har gjort at Norge i sum er blitt veldig europeisert. Vi er veldig mye likere EU nå enn vi var. Demokrati, det er en debatt om det, men jeg tror nesten må hoppe over, jeg kan komme tilbake. Men det er ikke tvil at den demokratiske svakheten, som Pernille var inne på, men det er også viktig å si at den er demokratisk vedtatt, støttet av alle regjering, støttet av alle storting, og den er oppsigelig. Men det er jo dette fantastiske Roar Hagen, som har uendelig mange versjoner av denne tegningen her, og alle som har vært litt rabobot vet at det er noen foran her som trekker denne valgen. Viktig ting. Sendelig som brexit-perspektiv. Det er politisk kompromiss. Det er nesten ingen, bortsett fra noen få, kanskje i KrF, som hadde EØS som sitt første alternativ. Det er second best. Og det viser seg at second best alternativs er ofte ikke så gært. Fortell det til noen briter. Dette er ikke photoshoppet da. Men dette er jo, sant? Kasi Kumanfive, Eldrid Nordbø, to viktige mødre til EØS-avtalen, i tillegg til Gro, selvsagt. Morsomme stresskofferter fra 80-tallet, som står med EØS. Og her ser du Kodak-butikken på Faksøy i Oslo. Men det er 80-tall. Men det er politisk kompromiss. Så det har vært stabilitet rundt EØS. Men her ser du, dette er fra Bernt Årdal, men så holdningen til EU-medlemskapet er jo veldig polarisert. Så EU-saken er polarisert, EØS-saken er ikke det. Og så bare si, offentlige utredninger, omfattende utredninger, viser at den er god, skal ikke si her, Europa-utredninger, men her Islands sin utredning, som kom nå i forrige uke, eller forrige måned, eller to. Støtte av EU-landene, så har vi gjort denne surveyen, så Øyvind Svensson og Åsmund Velsin. Det som er morsomme her, er at 7 av 10 sikker nordmenn synes det er en god avtale. Hvis du spør dem, mener du en god eller dårlig avtale? 7 av 10. Og det som er morsomt, er at det er flertall i alle politiske partier i Norge som mener at det er en god avtale. Med bare ett unntak. Partiet Rødt. Senterpartiet, fordi at de har blitt litt større, har også et ja-flertall. Eller synes det er en god avtale. Det synes jeg er litt interessant. Så nærmer jeg meg slutten. Kan EØS-avtalen vare?
Jeg tror den kan vare så lenge den ivaretar EU samlet sett, blir sett som å ivareta EU-landene og EFTA-landenes interesser, og at man har en viss kjennskap til avtalene. Begge de to en liten trussel. Brexit har gjort at mange flere på EU-siden har blitt fått kunnskap om EØS-avtalene. Men så blir det et stort spørsmål. Vil EØS-avtalen vare egentlig når den politiske, internasjonale politiske overbygningen rundt internasjonalt samarbeid er ferdig med å endre seg? Og er det i stand til å håndtere den nye dagsordenen som kommer i EU rundt klima, rundt digitalisering, migrasjon, etc. Utenriks- og sikkerhets- og forsvarspolitikk? Men den har vist seg veldig robust over i perioden. Så skal vi si, spør vi, dersom EØS-avtalen bortfaller, hva vil dere ønske da? Og da ser vi her at det vil være en viss økning, altså dette er brutt ned på partiet, så det er ikke så mange som vil foretrekke EU-medlemskap. Det får en viss økning, men hovedpoenget er at i de fleste partier så ønsker man mindre omfattende samarbeid enn EØS-avtalen. Men det vi snakker om i det papiret er egentlig at mest sannsynlig kommer Norge til å ende opp i noe som ligner på sånn som man har det i Storbritannia. Det er veldig splittet i synet på veien videre, dersom EØS-avtalen skulle ryke. Og så slutter jeg med en liten tegning. Så det er liksom, hvor går vi hen videre? Hva er det som er litt viktig er at vi har gått i en periode med stadig mer integrasjon, grad av integrasjon her. Stadig mer, det er det dynamiske elementet, stadig tettere samarbeid. Det er ikke mulig i forhold til EØS-avtalen å bare stoppe samarbeid. Det er ikke mulig. Hvis vi ikke vil ta og fortsette, så er vi ute av det. Så trendlinjen er ikke liksom bortover sånn, den er oppover her. Så det alternativet å fryse samarbeid på dette nivået er faktisk ikke mulig. Så vi har en alternativ å prøve å gjøre en disintegrasjon, som er en ganske radikal prosess. Eller vi kan selvsagt drive og legge på litt mer utenfor EØS. Det er sånn som vi i Norge har gjort. Men det er viktig å ha med seg at frysalternativet ikke er, og trendlinjen er i retning av stadig etter det samarbeid. Da stopper jeg der. Takk. Beklager, det var litt langt. Nei, det var egentlig veldig greit, 10 minutter. Bjørn Tore, jeg gir ordet til deg nå. Vil du, foretrekker du å sitte? Jeg tror jeg sitter, ja. En sur høstdag for også 25 år siden, så sto jeg på Karl Johan som utenriksminister i et åpent gatemøte om ja eller nei til EU. Da var EØS-avtalen solid på plass, var ikke noe stort tema. Jeg argumenterte sterkt for at det var mye mer praktisk for meg å dra til Brussel en eller to ganger i måneden, framfor å besøke alle EUs hovedsteder etter tur for å ivareta norske interesser. Da var det en liten kar på første rad som grep mikrofonen og sa «Dø Godal, der har du et poeng, men det er vel ditt problem og ikke vårt?» Det illustrerer etter mitt skjønn noe av det vi snakker om. Vi har som nasjon hatt en iboende trang til å holde politiske unioner og stormakter på avstand. Og jeg husker min første Europadebatt, det var ikke på 70-tallet, det var på 60-tallet. Da jeg ble overtalt av Sverre Løberg, som var Arbeiderpartiets nestor i Telemark, til å gå inn for assosiert medlemskap i fellesmarkedet, inntil Charles de Gaulle også satte kroken på døra for utvidelse med EFTA-land. På 60-tallet, som faktisk var den første store Europadebatten i Norge, så fossil er altså jeg. Så ble jeg saksordfører for EØS-saker i 89, omtrent i den fasen hvor du gikk inn, og fikk selvfølgelig da bordet fullt av ganske krevende og vanskelige saker. Thorvald Stoltenberg, som dessverre har gått bort, sa for noen år siden at ordet kompromiss er ikke noe hedersord i Norge. Vi er som Per Gynt, det er høyt og lavt, vi er svart og hvitt, vi er all for it, ellers er vi deprimerte og er ikke med. Det er noe her. Samtidig er det ingen tvil om at EØS-avtalen kanskje er det største nasjonale kompromiss i norsk politikk i nyere tid, hvor alle regjeringer fra SV til Fremskrittspartiet har vært med på det.
Ikke fordi de stort sett primært mener at det er det beste, men fordi det er det man kan bli enige om i ivaretagelsen av grunnleggende nasjonale interesser. Og jeg synes det er en god ting. Det er en god ting at det politiske Norge på den måte har kunnet samle seg om noe. Og jeg er i og for seg ganske stolt over å ha satt min signatur under den avtalen i Oporto i mai 1992, altså for 27 år siden, med de komplikasjoner som da etterpå fulgte, og som Ulf har nevnt. Nå er det mye å si i oppfølgingen av dette. Jeg anbefaler selvfølgelig artikkelen. Men det var jo ikke sånn at alle i Arbeiderpartiet heller var så sikre på at medlemskap var tingen. Kristelig Folkeparti var ikke alene der. Det var mange både i fagbevegelsen og Arbeiderpartiet som mente at EØS også kunne være et varig alternativ. Eller i alle fall noe man kunne stelle med ganske lenge for å se hvordan det gikk. Og det var parallell tenkning i EU. Delors hadde også, som var kommisjonspresident, et ønske om ikke gå fort fram. Og la mye arbeid og lage en beslutningsstruktur som skulle vareta både EUs og EFTA-landets autonomi i et topilarsystem, som riktig nok var vindskjevt, for EU var størst, men som var et topilarsystem hvor landene hadde sin suverenitet innenfor det systemet, med et svært apparat, med EØS-ministerråd, med EØS-domstol, med et overvåkningsorgan i EFTA som i EU. De hadde jo ikke tatt bry i EU med dette hvis de trodde at alle raskt skulle inn i EU. Så det var altså noe vi tenkte på som en mulighet. Og jeg har snakket om dette med både Gro Harlem Brundtland og Thorvald Stoltenberg, som nok var mer overbevist ideologisk om et raskt EU-medlemskap enn jeg var. Men det var mange av oss, Sigbjørn Johnsen og jeg for eksempel, som mente vi fikk ta oss tid og se hvordan dette ville fungere. Og så kunne vi åpne for en debatt. Men så ble vi tatt på senga av ganske raske og temmelig uventede svenske, finske og østerrikske beslutninger om å forlate EFTA-sporet og så si melde seg inn hos fienden med det samme. Melde seg inn hos forhandlingsmotparten. Og dermed forsvant jo mye av potensen i EØS-EFTA-pilaren. Og det gjorde at jeg og Sigbjørn Johnsen og de av oss som var på denne linjen ombestemte oss og gikk for fullt medlemskap. Og noe av det mest interessante for meg som utenriksminister var faktisk å sitte inne i EUs ministerråd med talerett fra forhandlingsresultatet var fullført og lå bak, og så fram til folkeavstemningen. Vi møtte i EUs ministerråd med talerett i de møtene vi ville delta på, og 25% av mikrofonene var nordiske rundt bordet. Og mine sosialdemokratiske kolleger fra alle land i Europa kom og sa, det er en ny tone, det skjer noe nytt. Vi har en litt annen vektlegging av tingene enn før. Og jeg hadde gleden av å innlede om Midtøsten-prosessen, som Norge kunne mer om enn noe EU-land. Og jeg fikk erfaring for at det som teller i EU er hvem har de kvalitativt beste synspunktene, hvem er det som når fram, hvem er det som er interessant å høre på. Og de hørte på oss i den saken, og de hørte på Norden i mange andre saker, i den grad vi kunne vektlegge ting på en litt annen måte enn før. Så for meg var det på en måte en eye-opener for at medlemskap var tingen. Men vi kom jo ikke utenom. Mekanismen ble fullstendig vindskjev i utgangspunktet. Den ble vindskjev, EFTA-pilaren var svak. Og hva kan du forvente? Det indre markedet har nå 500 millioner mennesker. EFTA-pilaren har 6 millioner. Det er jo ikke så rart at flertallet gir premissene for regelverksutviklingen i EU. Men når det likevel går så bra som det gjør, så er det jo illustrert ved at langt over 90% av alle EU-direktiver går enstemmig gjennom i Stortinget. Uten debatt. Det burde jo være debatt, men uten debatt. Og det betyr jo at folkevettet er rimelig godt fordelt i Europa. Det kommer mye som er så fornuftig at vi ikke engang gidder å diskutere det. Det er jo ikke bra, men det er jo det som skjer. Det er ikke det at SV og Senterpartiet har blitt servile i forhold til Brussel. Det er alminnelig fornuft det som kommer. Og hadde vi blitt tredd nedover hodene med en lang rekke direktiver som vi overhovedet ikke likte, og det var hovedbildet, så hadde vi vært ute av EØS for lengst. Men der er vi ikke, og vi kommer neppe til å komme dit. Men det betyr jo ikke at ikke vi må skjerpe oss kraftig i dette landet. Ta ACER-debatten, som eksploderte i fjor eller forfjor. Det hadde vært på beddingen i EU i 4-5 år. Ingen hadde tatt det innover seg i Norge som en debatt som EU hadde hatt lenge. Nå er det midt i en debatt om det fjerde energidirektiv. Ingen hører om det i Norge. Store motsetninger internt i EU. Vi melder oss ikke på de viktige EU-debattene før det nesten er for sent. Og så eksploderer det hvis det er potensialet for det i Norge. Vi må være mye mer på ballen
mye tidligere i diskusjoner internt i EU, og vi har mange, mange linjer inn i det. Via de store partiene og de små, nesten alle har jo europeiske kontakter. Stortinget kan informere seg langt tidligere enn nå på hva som er i kjømda, som det heter. Og vi kan selvfølgelig også ha en mye mer åpen diskusjon om handlingsrom der hvor det eksisterer. For det indre markedet er jo ikke et fritt marked, det er et regelstyrt marked. Det er masse regler. Det eneste sentrale er å si reglene kan være både europeiske og nasjonale, men de skal være ikke diskriminerende. Og innenfor den måten å se det på, så har vi mye handlingsrom til å gjøre ting i Norge som vi ikke gjør, men som EØS og EU får skylda for. Og der har vi etter mitt skjønn et stort arbeid i forhold til mye av den kritikken som har kommet mot deler av EØS-avtalen og oppfølgingen av den, at vi er for seine på ballen. Vi er for dårlige til å ha en løpende europeisk debatt også om de nasjonale løsningene som vi kan legge til rette på vanskelige områder, så fremtid er ikke diskriminerende i forhold til EU-borgere og norske borgere. Og det kan ikke være noe stort tilbakeskritt for norsk demokrati at vi skal behandle EU-borgere likt med norske. Så der ligger det et stort potensial som etter mitt skjønn ikke er ivaretatt på en tilstrekkelig god måte. Jeg tror EØS-avtalen kan leve lenge, og den kan få økt legitimitet om vi skjerper oss på de områdene jeg nå har nevnt. Men jeg vil jo ikke si at den blir demokratisk perfekt selv om vi skjerper oss. Den er vindskjev i utgangspunktet. Vi er en liten gruppering av EFTA-land i et stort bilde. Men vi reddes av gangen. Vi mener så mye felles med EU-landene. De står oss nærmest i klima- og miljøpolitikken. Vi har felles utfordringer i innvandringspolitikken. Hele Europa bør definere sammen med høykommissæren hva vi kan ta imot og hva vi ikke kan ta imot. Vi har felles interesser i forhold til det Amerika som nå vokser fram under en gal leder, unnskyld uttrykket. Vi har felles interesser i forhold til Russland. Vi har felles interesser i forhold til Kina. Og det betyr bare at vi må bruke det handlingsrommet som EØS-avtalen gir oss for å drive proaktiv utenrikspolitikk på alle disse områdene, hvor vi er helt frie til å gjøre det. Takk. Tusen takk, Bjørn Tore. Det var veldig interessant å høre. Da gir jeg ordet til nye generasjonen, EØS-generasjonen, med Martine Tønnesen, som skal si litt om hvordan det er å vokse opp under EØS. Vær så god. Tusen takk, og takk for at jeg fikk lov til å komme og skrive, ikke minst, for dette tidsskriftet. Jeg har jo vært leder i KrFU, men grunnen til at jeg har fått lov til å skrive, det er jo fordi at jeg er en del av den generasjonen som har vokst opp med EØS-avtalen, og en del av generasjonen EØS. For jeg var 5 år da avtalen trådde i kraft, og jeg har ingen minner om liksom, noen EU-debatt eller noen store fights, hverken rundt EØS-avtalen i seg selv eller EU-debatten som kom etterpå. Det eneste jeg kan huske er på en måte at pappa fortalte meg at han hadde vært og stemt, og det er på en måte mitt første sånn, demokratiminne. Og oppdraget mitt, da, både i artikkelform og her, det har vært noe å si noe om hvordan det har vært for meg å vokse opp med den avtalen. Jeg skal ikke, i motsetning til resten, så skal jeg på en måte ikke gå gjennom noe historisk eller noe faglig begrunnet. Jeg skal bare fortelle hvordan jeg har opplevd det, og min egen opplevelse. Da. Og hovedspørsmålet er jo når jeg snakker om EØS i hverdagen min. Og det er egentlig et ganske enkelt spørsmål, fordi svaret på det er aldri. Og nå må jeg liksom modifisere det litt, fordi at jeg startet en ny jobb på mandag, og da jobber jeg i et EØS-prosjekt hos NHO, så nå skal jeg snakke om det hver dag. Men jeg tror at for min generasjon, og for egentlig de fleste generasjoner i Norge i dag, så snakker du egentlig aldri om EØS, da. Og for en tilfeldig valgt person, så ville ikke det liksom vært middagssamtalen. Hovedgrunnen til det er nok kanskje at vi aldri har lært noe særlig om EØS. På skolen så har vi aldri hatt EØS som på en måte pensum. Vi har lært noe om EU og liksom slutten på 2. verdenskrig, og at det er et samarbeid og sånne ting. Men jeg måtte nok helt til universitetet og det å ta liksom statsvitenskapfag før jeg fikk en sånn ordentlig innføring i hva EU er, og hvordan systemet fungerer, og hvordan de tingene er. Men EØS har jeg fremdeles liksom lite oversikt over, da. Så vi har bare lite kunnskap om den, og vi skjønner nok ikke helt hvordan den på en måte påvirker oss.
Og til og med jeg som har interessert meg for EØS-avtalen og tenkt på den over en lengre tid og kommet måtte fram til at jeg elsker EØS-avtalen, jeg våkner ikke om morgenen og tenker sånn, i dag er en god dag, Norge er medlem av EØS. Yes! Vi tenker, den påvirker oss hele tiden, og det skjer liksom ting rundt oss som er påvirket av EØS-avtalen, så den påvirker oss hver dag, men du tenker aldri over at det er EØS-avtalen sin feil, eller grunn da. Jeg tror på en måte EØS-avtalen er helt grunnleggende for det samfunnet som vi har i dag. Den påvirker oss mest sånn indirekte, og jeg kan ta bare et sånt eksempel på det, når jeg er på hytta og kan dra på lokalbutikken og handle mat i den småbygden hvor jeg har hytte, så er jo den butikken der fordi at det er en bedrift i området som produserer varer som de plutselig kan ha et hjemmemarked på 5 millioner, eller 500 millioner i stedet for 5 millioner. De har derfor masse arbeidsplasser som gjør at det kan bo folk i området, som gjør at man har en skole og en barnehage som også produserer arbeidsplasser, som gjør at man får den butikken som jeg kan handle matvarer på i ferien min. Og når jeg går inn i den butikken, så tenker jeg aldri over at det liksom er EØS-avtalen som gjør at jeg nå kan handle mat i nærheten av den hytta. Men det er kanskje faktisk hovedgrunnen til at jeg kan det. Og sånn tror jeg det er med ganske mye. Det vi gjør, det er at vi ganske ofte skylder på EØS-avtalen når det er liksom feil og mangler. De gangene man diskuterer EØS-avtalen spesifikt, så er det ofte fordi noe er på en måte feil, eller en liten sånn brøkdel av feil. For eksempel så er det åpenbart EØS-avtalens feil at det er utenlandske sjåfører, trailersjåfører som kjører på sommerdekk på vinterveier. Det er liksom sånn standardting at det er på grunn av EØS-avtalen at det skjer. Og jeg har prøvd å si noe i den artikkelen om at det er problematisk at hvis alt vi på en måte vet om EØS-avtalen, og alle gangene vi diskuterer EØS-avtalen, er de gangene hvor det er liksom et eller annet som er problematisk, og at vi glemmer alle de positive sidene som er ved den avtalen. Kanskje 95% av den avtalen er veldig bra for oss, men vi diskuterer bare 3% av den som er veldig negativt, da. Så jeg tror vi i større grad burde vært snakket om de positive sidene ved den. Og så har jeg prøvd å peke ut de temaene eller de gangene i livet hvor jeg faktisk diskuterer EØS-avtalen, faktisk diskuterer noe som har noe med den å gjøre. Og det er når vi snakker om klima og miljø og kvotesystem og sånne ting, da er vi på en måte bevisste på at EØS-avtalen er viktig. Når vi diskuterer Brexit, når vi diskuterer Acer, og så når vi diskuterer EU-medlemskap, da har vi på en måte en forståelse av EØS-avtalen. Og så må jeg jo legge til her, siden artiklen har jeg skrevet for en stund siden, men det gjelder jo også når vi diskuterer NAV-skandalen. Da er vi også fullt klar over at det er et EØS-dimensjon på det. Og så er det de gangene i livet hvor jeg har liksom følt på kroppen noe rundt EØS-avtalen. Og det er kanskje ikke EØS-avtalen i seg selv, men mer europeisk samarbeid, men det er bare to ganger jeg på en måte kan huske at liksom store ting har skjedd. Og det var når vi innførte euroen. Det kan jeg huske ganske godt, og det var jo en liksom det var jo liksom sykt spennende å se om det funket og sånn. Men det hadde jo også en direkte påvirkning på måten du reiste på, og måten du ikke brukte penger på taxfree når du skulle reise for å bruke opp pengene dine. Og den andre tingen er passkontroller. Altså at man nå viser jeg nesten aldri passet mitt når jeg er ute og reiser. Det gjorde man veldig mye før. Annet enn det, veldig liten forståelse for EØS-avtalen. Min generasjon har jo aldri tatt stilling til om man skal inn eller ut av EU, og du skal være ganske nerd for å på en måte være veldig aktiv i den debatten. Det er liksom, veldig mange har en formening om det, altså hvis du går og spør sånn, vil du inn i EU eller vil du ikke, så er det ganske mange som kan svare deg på spørsmålet, men det er veldig, veldig få som på en måte engasjerer seg veldig mye. Ungdom mot EU og europeisk ungdom er ikke liksom, det er ikke de største organisasjonene for min generasjon. Vi har på en måte bare freerida på den avtalen som noen andre har forhandlet frem, og så har ting skjedd i samfunnet vårt som gjør at vi er veldig, veldig integrert, og det uten at vi tenker så veldig mye på det, da. Så hvis vi skal se fremover, så tror jeg at vi kommer til å få mye mer debatt om EØS fremover, altså vi får noen sånne store saker som ligger på tampen, og
jeg er litt redd for at hvis man ikke vet om alle de positive sidene ved EØS-avtalen, så vil man på en måte bare se de negative, og at det bare er de negative sidene som får oppmerksomhet. Og det tror jeg kan skifte en del i min generasjon og deres meninger om dette, fordi man har veldig lite kunnskap om det, at man ikke på en måte ser det store bildet og ser hvilke positive sider det har også. Så det tror jeg er det jeg skal si. Takk. Tusen takk, Martine. Veldig bra. Da skal vi ha Åse Gårdniska, som skal snakke om forskningssamarbeidet og EØS-avtalens betydning for norsk deltakelse i europeisk forskningssamarbeid. Ja, tusen takk, Pernille. Da, nå skal vi inn i dobbelt nerdeterritorium. EØS-avtalen. Jeg tilhører vel noen av de som våkner opp om morgenen og tenker enda en strålende dag i EØS. For dette og kunnskapspolitiske samarbeidet, det er ekstremt viktig, og en viktig del av hvordan, og det har EØS-avtalen har faktisk hatt en stor betydning for forskning i Norge. Så jeg skal plukke opp litt av det Ulf sa om stabilitet og ensartethet, og hvordan dette her har slått ut i en sektor som vanligvis ikke er veldig høyt på den politiske, hverken den nasjonale eller den europeiske dagsordenen sånn til daglig. Det er ingen politiske parti som jeg, meg bekjent, som har vunnet eller tapt valg på forskningspolitikk. Men allikevel, det er et politikk, ok, du kan kanskje si at det er et politikkområde for de spesielt interesserte, men det er også et ekstremt viktig politikkområde på sikt, både for Europa og for Norge. Og mitt hovedpoeng, det er kanskje banalt. Det er umulig å forstå betydningen av EØS-avtalen for norsk forskning, for norsk forskningspolitikk, uten å vite hva som har skjedd på europeisk nivå på dette området. Så, og det er lange røtter til EUs forskningssamarbeid. Det dreier seg om kull og stål og sånt, så allerede fra 50-tallet, og det dreier seg om integrasjon uten lov, altså ikke basert på, primært på harmonisering av nasjonalt lovverk som virkemiddel for integrasjon, men programsamarbeidet. Og så er det kanskje sånn at dette er et eksempel på integrasjon via EØS-avtalen som på et område som er, hva skal man si, kunnskapspolitikken er interessant fordi den på den ene siden er ekstremt nasjonalt følsom. Når du kommer til utdanningspolitikken og nasjonale utdanningssystem, så har EU så er det skranker for EUs engasjement der. Mens i forskningspolitikken så er det mindre nasjonalt touchy. Selv om vitenskapspolitikk og teknologi har tradisjonelt også vært brukt som i internasjonal konkurranse mellom stater. Det er noen tall fra Eurobarometer som sier at innenfor EU, Europa 27 så har de standardspørsmål. Synes du at beslutninger burde være fattet nasjonalt eller felles innenfor den europeiske union, innenfor da i tilfelle vitenskap og teknologi? Og da er gjennomsnittet 70% av befolkningen sier det kan EU ta hånd om. Jeg kan kanskje tolke det på litt ulike måter, at dette er et såpass nerdete felt at det kan de holde på med i EU. Men når du kommer til nasjonale utdanningssystem, så er det bare 30% som sier at det er noe som EU kan holde på med. Så det er et spenn i kunnskapspolitikken, og forskningspolitikken er en viktig del av det som har vokst fram på europeisk nivå. Og det har vært også sånn gapdrevet integrasjon, vil jeg si, på europeisk nivå. Først var det gapet mellom Europa og USA. Japan kom, og nå er det Kina som er på alle slepper. Hvordan ideen om at Europa ligger etter, ikke følger med, driver på en måte europeisk integrasjon på dette feltet.
Og så er det en del av det som du, Ulf, har kalt den nye dagsorden for EU, altså konkurranseevne og innovasjonsdagsorden i EU, som da står i litt kontrast og spenningsfelt til det tradisjonelle landbruksoverføringer og den type ting. Så det er rammeprogrammet for forskning, det på 80-tallet, det er et 80-talls fenomen med, sammen med skulderputer og diverse. Og etter at dette ble etablert, så har man det som vi kan si er en slags sånn lagvis endring, at man legger til nye områder og nye felt hvor man samarbeider om forskning på. Og det er ikke minst en geografisk utvidelse av forskningssamarbeidet. Og når man får inn de nye medlemslandene, fikk inn de nye medlemslandene, så ble det også ekstrem variasjon i forskningsområdet i Europa. Og det som nå forsøker å bli man forsøker å gjøre noe med under headingen spreading excellence, som da er eurospråk for en eufemisme for å si håndtere kvalitets og forskjeller i europeiske forskningsområder. Så er det et område hvor transnasjonale nettverk er ekstremt viktig. Du, Ulf og jeg har jo sett på deltakelse i ekspertgruppesystemet under Europakommisjonen. På forskningsfeltet så har det vært ekstremt mange denne type grupper som da binder de subnasjonale aktører inn i utforming og iverksetting av forskningspolitikken. Så er det ikke noe, du får ikke pengene tilbake, altså, ingen juste retour, og du er prinsippet om å plukke bare de samarbeidsområdene som er i nasjonal interesse, det går ikke, det er ingen à la carte samarbeid. Stor administrasjon som er bygd opp administrativt på europeisk nivå, og et generaldirektorat som direkte i iverksetning av rammeprogrammene kobler seg opp på subnasjonalt nivå, så man trenger egentlig strengt talt ikke den nasjonale trakten for å kunne delta i det europeiske forskningssamarbeidet. Så var det sånn at i EØS-veien, og Bjørn Turum må korrigere meg, det var ikke sånn at man kom til forhandlingsbordet på dette feltet uten erfaringer med transnasjonale og internasjonale koblinger. Og det var ikke egentlig høye skranker, nasjonale skranker på dette området. Men man gir opp, etter det jeg har sett av dokumentasjon, så gir man opp dette med nysporet, at man skulle liksom gå ned og bare plukke det Norge kunne ha interesse, take it or leave it, når det gjelder det samarbeidet. Og det prinsippet har vært viktig, fordi når utviklingen da gikk i retning av å inkludere flere og flere virkemidler, flere og flere områder, så er det også noe som da påvirker oss. Så what a difference 25 years make. Det som forskningssamarbeidet som man gikk inn i rett etter at EØS-avtalen ble inngått, det er ganske betydelig endret i 25 år etter. EØS-avtalen skapte forutsigbarhet for forskningsinstitusjoner og som aktører i forskningssystemet, og den usikkerheten som man nå ser blant britiske universiteter og forskningsinstitusjoner, den er den som EØS-avtalen ganske raskt gjorde noe med. Så har det vært stor politisk enighet om tette koblinger, og kanskje dertil lite politisk oppmerksomhet mot betydningen av forskningsprogramsamarbeidet. Jeg har sett på noen av diskusjonene i stortingskomiteen som skulle behandle tilslutning til jeg tror det var 7. rammeprogram. Da var det stort sett hele diskusjonen var om norsk barnehagepolitikk. Når det kom til horisont eller 7. rammeprogram, så var det saksordfører som tok ordet, og så var den vedtatt. Forskningspolitiske effekter, det har vært en utvikling i nasjonal interesse. Regningen for denne deltakelsen har blitt større ettersom samarbeidet på europeisk nivå har vokst. Og nasjonalt så har dette blitt institusjonalisert og organisert, ikke bare på nasjonalt nivå,
forskningsråd med kapasitet til å holde oppmerksomheten mot EU, men også det EU-administrasjon som det europeiske nærmest benytter seg langt inn i universitets- og høyskolesystemet. Vi har fått adgang til forskningspolitiske nettverk. Det er en slags sånn blandingsadministrasjon under kommisjonen. Og interessant nok, jeg tror at EUs utvikling og betydningen av det for Norge forskningspolitisk har vært sånn at det er EU som setter dagsorden og har feid OECD delvis av banen som forskningspolitisk aktør og samarbeidsområde. Det har vært effekter på det man kan kalle lab-nivå. Noen institusjoner er mye mer integrert enn andre, og det er differensiert integrasjon på subnasjonalt nivå. Denne integrasjonen er ikke like tett for alle. Og så er det snakk om å få mer enn penger. Det kanaliserer adgang til forskningsnettverk. Og det vi også ser er at forskere i økende grad sier at dette EØS-avtalen og koblingen til EUs forskningsprogram gir altså koblinger og adgang til kvalitetsforskning. Så det er i og for seg ikke fri flyt, men det er en slags europeisk kanalisering av koblingen mellom forskere og kobling til kanalisering av pengestrømmer i Europa. Og så er det viktig å vite at jeg snakket om dette som et nerdeområde, men det er ikke politisk nøytralt, de beslutningene, forskningspolitiske beslutningene man fatter på europeisk nivå, og det har betydning også for nasjonal betydningen av EUs forskningspolitikk på nasjonalt nivå. Så du har snakket om EU som Pac-Man. Et eksempel på hvordan politiske beslutninger på EU-nivå ikke er politisk nøytrale, det er innovasjonspolitikken som langsomt, som en Pac-Man, spiser seg inn i et mer tradisjonell forskningspolitikk. Og det er forskningspolitiske veivalg som gjøres på EU-nivå. Så må jeg bare si at for ganske mange av oss i sektoren så har EØS-avtalen hatt praktiske konsekvenser for forskerkarriere. Jeg tror ikke jeg hadde sittet her hvis ikke det hadde vært for fjerde rammeprogrammet i Europa. Ja. Tusen takk. Bare til det siste, så er det sånn at vi som jobber som forskere er jo tenker jo på, ikke så mye at det er en del av EØS-avtalen, men det med å søke penger i EU-systemet er jo på en måte noe vi jobber med å følge med på utlysninger hver dag, og det er jo en del av vår hverdag. Og så er det jo også det at det er jo en dypere europeisering egentlig enn bare liksom på en måte den frie flyten og deltakelsen i programmene, men vi ser jo også at Forskningsrådet nå på en måte har kopiert mye av forhold til kriterier og forskningsinnretning som også EUs programmer gjør. Så det har jo stor betydning utover deltagelse bare. Absolutt, og ikke minst så har det jo gått inn som styringsparametere i finansieringsmodeller, for eksempel. Ja. Så det er ganske dyp påvirkning i selve de politiske virkemidlene som vi har. Før jeg åpner opp for spørsmål også fra salen, så har jeg lyst til å stille dere noen spørsmål. Og kanskje akkurat det går på en måte en forlengelse av forskningen, kan du si. Men det er alle nevnte vel, eller i hvert fall dere, Ulf og Martine, snakket om kunnskap og på en måte at det er lite kunnskap. Eller at kunnskap, du Ulf nevnte at kunnskap er nødvendig for overlevelse av TS-tallen. Og du nevnte at det er lite kunnskap i din generasjon. Og også, jeg vet at du nevnte vel ikke det, men den undersøkelsen som er foretatt viser jo at det er lite kunnskap blant folk. Så hva må til da for å på en måte øke den kunnskapen? Mm. Så jeg tenkte å spørre dere to først. Du kan jo begynne. Ja, altså en artikkel som er skrevet, den heter EØS 25 år med hardt arbeid.
Det tror jeg litt viktig å si. For EØS-avtalen fremstilles ofte som en sånn passiv konstruksjon, men det vi har hørt her jo at det jo veldig mye hardt arbeid som legges ned for å sørge, både rent teknisk, men også politisk, for å prøve å få dette justert slik at det passer inn. Og i og for seg mange av de heltene som driver det arbeidet daglig jo her i dag, noen byråkrater og dyktige diplomater og sånn, ser jeg. Så det kommer jo ikke av seg selv. Og det jo klart at det har en veldig viktig kunnskapsdimensjon. Jeg vil si NAV-saken, hvis det en ting som der, så har jo den synliggjort at mange systemer har på en måte litt ulik kunnskapsgrunnlag, er kanskje ikke godt. Så det er det ene. Det andre er det som du sier, Pernille, undersøkelsen viser jo at kunnskapsnivået om EØS er veldig lavt. Sjokkerende lavt, blant unge enda lavere, og det støtter jo det Martine sa. Og når menn med inntekt rundt 1 million oppgir at de har bare sånn middels kunnskap om noe, ja, da har de egentlig ingen kunnskap om det. Og klart at det å forsvare eller legitimere eller søke påvirkning eller håndtere og anvende et regelverk og kanskje til og med strekke det i en eller annen retning, det krever kunnskap. Og hvis man ikke har det, så faller jo hele konstruksjonen. Så kunnskap er jo veldig viktig for legitimiteten. Det jeg tror er jo at EØS-avtalen er en utrolig krevende konstruksjon. Så det er noe strukturelt i den som gjør at vi ikke får kunnskapsproduksjon. Det er det som er liksom det alvorlige. Fordi at det er ikke i media. Jeg tror det var Kjetil Widesvang som sitter foran som sa: det er vanskelig å skrive om EØS når faktaboksen må være større enn artikkelen. Ikke sant? Og når norske politikere ikke deltar i møtene og ikke snakker om det, så drar ikke journalistene og følger politikerne. Og når politikerne vet at journalistene ikke kommer til å skrive om det, så drar ikke politikerne til det. Og det drar ned kunnskapsdannelsen. Og når skolen ikke dekker det, og man egentlig lager en mental forestilling om at vi er utenfor mens vi i realiteten er innenfor, ja, så er vi, starter vi bak. Så jeg vil si sånn kunnskapsmessig så er EØS-posisjonen vi har satt oss i ekstremt krevende. Så den fordrer mer faktisk enn hvis de var EU-medlem, og den blir enda viktigere. Så det er en veldig alvorlig sak som jeg tror også er hovedgrunnen derfor jeg satt opp til at liksom hvorfor kommer konstruksjonen kanskje til å falle, så er det fordi at kunnskapsgrunnlaget er for dårlig. Men det betyr ikke at har du mer kunnskap så liker du avtalen, det er ikke det jeg mener, men det har noe med at den samlede diskusjonen blir bedre. Hva tenker du, Martine? Er det kunnskap som må til for at det skal få mer eierskap til avtalen, tror du, eller? Ja, jeg kan fortsette litt ramt på det Ulf sier egentlig. Jeg har i den undersøkelsen som dere gjorde, så kommer det på en måte også fram at blant de unge så er det flere unge som kan mer om EU enn EØS. Altså, de synes at EU er lettere å forholde seg til, og det er bare 2 av 10 som mener at de har god kunnskap om EØS, og det på en måte tror jeg er veldig, veldig, veldig sant. Jeg tror kanskje 20% av mine venner også har god innsatt, eller god innsikt i den avtalen, og jeg har mange nerdvenner, for å si det sånn. Men jeg tror Åse prater jo litt om hvordan EØS-avtalen påvirker hennes arbeidsplass, på en måte, eller det du driver med, og det tror jeg liksom, der er jo også et sted hvor man prater om EØS-avtalen, altså alle sammen, nesten alle som har et eller annet internasjonalt perspektiv på en eller annen måte på sin arbeidsplass, forholder seg til EØS-avtalen på en eller annen måte, enten som noe positivt, et sted hvor du kan søke penger, et sted hvor du kan hente kunnskap og sånne ting, eller som noe sånn halvnegativt, sånn EØS har noen standarder og krav. Men det er jo ikke sånn at hvis du hadde gått ut av EØS-avtalen, at da ville standarden og kravene på en måte forsvunnet, og så ville du ikke hatt noen standarder og krav. Det er bare at liksom EØS-avtalen står for, eller at det er et EU-krav som står foran der, da. Så jeg tror man har jo et sånt EØS-dimensjon i arbeidslivet sitt veldig mye, da. Men jeg tror at hovedutfordringen vår er at man ikke ser helheten i den avtalen. Og der tror jeg at de av oss som opplever
opplever EØS-avtalen på kroppen, og på en måte, eller de som gjør det. Jeg skal være liksom forsiktig, men selv om jeg prater om EØS hver dag i jobben, så er det kanskje liksom bedriftene, eller de som produserer varer og tjenester, sant, som er de som opplever EØS-avtalen aller mest, for det er de som både har krav og standarder som de må følge, men også som må kunne eksportere varene sine, eller sånne ting. Altså, de må også si litt mer ifra om hva, om viktigheten av den avtalen. Forskerne må kunne si viktigheten av avtalen, for sin liksom forskning og for sin mulighet for å utvikle seg. Altså man må liksom prate litt mer om hva den avtalen muliggjør. Og det er veldig lett å på en måte bare si at alt sammen skal inn i skolen og sånne ting. Og jeg mener at den i større grad burde vært fokusert på i skolen. Men jeg tror egentlig at her er litt sånn samfunnsgreia. Folk må få liksom litt mer forståelse for hva hele avtalen er. Og da må man se de ulike perspektivene på den avtalen. Og da fordrer det egentlig at alle tar litt i. Og så kan du være for eller imot avtalen. Og selv om jeg elsker den, så er det ikke noe krav om at alle i Norge må ende opp på det stadiet. Men man må likevel forstå hva den har å si, da. For hvis du skal ta Norge ut av EØS, så må du på en måte, du kan ikke bare gjøre det. Du må på en måte erstatte det med noe, eller du må finne en annen løsning for bedrifter, eller for forskere, eller for liksom, de som blir påvirket av at den avtalen forsvinner. Og da må du på en måte forstå hva avtalen påvirker. Men jeg tror at veldig mye av det må skje liksom, egentlig nesten i liksom, aviser og mediespalter og mediene, nesten mer enn på skolebenken. Selv om en grunnleggende forståelse av avtalen er, det tror jeg er viktig å ha også der. Ja. Vil dere også kommentere på det? Ellers så har jeg noen andre spørsmål også. Altså, gamle menn som synes ungdommen kan for lite, var jeg veldig lei av for få år siden. Så det byr meg litt imot liksom å være alt for negativ på det. Jeg tror det er selvfølgelig mye. Skolen må skjerpe seg, utenriksdepartementet må skjerpe seg, men jeg har gått inn på UDs sider, det er veldig mye bra der, men blir det oppsøkt, blir det lest? Det er jo spørsmålet. Og jeg tror man lærer om ting når det kommer på dagsorden og blir dramatisert. Og jeg tror ACER-saken, NAV-skandalen, andre store ting vil tjene til å bevisstgjøre omkring hoveddimensjoner ved EØS-avtalen. Det tror jeg er noe av det viktigste. Og så må vi bare ta for gitt at medienes oppmerksomhetsbudsjett kan vi som sitter her ikke påvirke særlig grad. NRKs mann meldte forfall fordi han hadde noe annet viktig som han hadde fått beskjed om å gjøre. Sånn er det. Ikke sant? Det må vi bare ta for gitt. Og da betyr det bare at vi må stille opp vi som kan, og være der vi blir spurt, sånn som nå, og dessuten delta i debatt og samtaler. Og så synes jeg jo da at våre største aviser og mediebedrifter er ganske på når det gjelder å berette om EU og EØS-relevant stoff. Så dårlig er det ikke. Jeg tror kanskje vi er bedre stilt i dette landet enn i en del andre land som har noe med dette å gjøre. Tenker jeg kanskje noe av hovedproblemet, kanskje du kan kommentere på det også, er jo at i samfunnsfag i skolen, når man lærer om samfunnsfag, så er jo ikke EU, altså EU er jo egentlig en del i alt, og man kunne jo lært det på den måten, i stedet for å ha på en måte et kapittel om EØS. Det tror jeg veldig mange i skolen, eller barn ikke vil, og unge vil, på en måte, eller synes er litt krevende da, men hvordan det kommer inn når de lærer om hvordan samfunnet fungerer, kunne kanskje være en måte å høre på, jeg vet ikke. Nei, det har vi jo, altså på universitetsnivå, så har vi jo forsøker vi å ta den dimensjonen opp, fordi å se på EØS-avtalen og betydningen når vi snakker om organisering av siden jeg er statsviter og underviser på STD 1400, som er introduksjonen til offentlig politikkadministrasjon, at da, ok, vi har et eget kapittel om europeisk integrasjon og betydningen av det for forvaltningen, men det gjennomsyrer jo hele statsapparatet, hvordan forholdet mellom departement og direktorat er, og hvis vi underviser i det uten å ta hensyn til betydningen av den europeiske dimensjonen, så er det en slett opplæring, vil jeg si. Så det er ditt poeng om å mainstreame kunnskapen om EØS, det tror jeg er helt, helt riktig. Ok, så er det to ting som jeg har lyst til at dere alle kommenterer på. Det ene er selvfølgelig konsekvensen av brexit, og hva det vil bety for forskningspolitikken, det at Storbritannia da kanskje går ut av dette samarbeidet. Vi vet ikke akkurat hvordan de vil på en måte bli inkludert i det, om det vil bli en form av Norge eller ikke.
Så det det ene, men også Brexit for EØS-avtalen som sådan. Og så det jo dette med handlingsrom, for det det jo mye snakk om nå, både som jeg sa innledningsvis også, og som dere har nevnt, både med positive og negative fortegn. Så hva det man kan, hvordan kan dette handlingsrommet brukes mer, eller på en måte utnyttes på en bedre måte? Trenger man en utredning av, man har jo vært snakket om at man skal utrede alternativer, sånn som i hvert fall etter Ulfs innlegg, så det er jo på en måte ikke, det jo ikke så mange gode alternativer, men bør man utrede, eller bør man bare se hvordan kan man bruke dette handlingsrommet på en bedre måte? Så jeg vet ikke hvem som vil starte, Bjørn Tore kanskje? Altså jeg for å gå nøye gjennom spørsmålet handlingsrom, for det mener jeg den største hvite flekken på kartet, som det lite bevissthet omkring. Det viktig for LO, det viktig for næringslivets hovedorganisasjon, det viktig for veldig mange i Norge, som tror at EØS gir gitte løsninger, også i den nasjonale politikken, som egentlig uberørt av EØS-avtalen. Og det mange områder som det. Det må kartlegges. Og jeg... Brexit, det jo for tidlig å mene noe sikkert om det, fordi selv om den nåværende Brexit-avtalen skulle gå gjennom, så følger det et år eller to med forhandlinger om hvordan det skal gjennomføres. Det ingen som vet hvordan et Brexit-vedtak endelig i løpet av vinteren kommer til å funke i praksis, for da skal man forhandle om konsekvenser for hele det indre marked. Og det jo helt åpent hva som skjer der. Britene tror som mange andre at man kan drive med cherrypicking og ta ut det de vil ha, og som de synes viktigst. Og det betyr å stenge arbeidsmarkedet og ha åpent for finansielle tjenester som styres fra London, og ha en mest mulig åpen varehandel. Altså, cherrypicking EU mot. Man har bygget opp et svært system som bygger på et indre marked hvor alle gir og tar. Alle har fordeler og ulemper av det store indre markedet. Og forestilles at noen land, Norge eller Storbritannia, kan ta det man liker best og gå videre på det og si nei til noe annet, det mener jeg det å kaste blår i øynene, både på britiske og eventuelt norske velgere. Det kommer ikke til å skje i praksis. Der står EU sammen som en mann eller en kvinne, tror jeg. Så det, Brexit sånn sett et ubeskrevet kapittel inntil vi ser hva som skjer i forhandlingene fremover, og i alle fall det ikke noe eksempel til etterfølgelse for Norge. Jeg har ment, og jeg sier jo ikke det så ofte offentlig, men blant venner, det som virkelig hadde illustrert handlingsrommet for Norge var jo å ta et durabelig veto i en sak vi synes var så nasjonalt viktig, at vi tar sjansen på vetoet. Det går an det. Det står i avtalen. Går fullt ut av den. Hva skjer? Det utløser da mottiltak fra EU, tilsvarende de skadevirkninger EU mener at det norske veto har gitt det indre marked. Så enkelt det. De tok det helt med ro da den rødgrønne regjeringen la ned veto på postdirektivet. Det var vanskelig å se det vetoet som noe som ødela i særlig grad for EU. Men veien uprøvd. Ymse regjeringer har ikke tatt sjansen på det. Samtidig vet du at EU selv internt full av nasjonale vetoer. EUs utvikling stanses av at nasjoner mener noe kraftig og sterkt internt i EU, og så bruker de år på å bli enige om ting. Men vi sitter der på grønne gren langt opp i nord og tror det veldig farlig å mene noe helt annet. Det jo ikke sånn. Det ikke sånn i EU, og det bør ikke være sånn i EØS. Mm. Ja. Martine? Ja, det var gode spørsmål for så vidt. Jeg tenkte på Brexit. Jeg synes det så uoversiktlig foreløpig, så det jo nesten litt vanskelig å si hva konsekvensene vil bli. Det jeg har tenkt ofte at jeg misunner på en måte ikke Storbritannia som går først i å prøve å gå ut av det, for det ganske mye sånn prøve og feil på veien som sikkert neste eventuelt må lære av. Men når det gjelder handlingsrommet da, så tror jeg jo, jeg har jo på en måte ikke sittet og vurdert så veldig mye i det handlingsrommet selv, så jeg skal være liksom forsiktig med det, men jeg satt i en debatt hos NUPI tidligere i år sammen med utenriksministeren, og da sa hun at man har jo vurdert handlingsrommet hele veien, men man har alltid liksom aldri, eller vurdert veto, man vet jo at man har en vetomakt, men man har på en måte aldri brukt den fordi at man ikke man har sett på konsekvensene av å bruke den som negative, sånn, eller det har vært mer positivt ved å gå for det enn å på en måte eventuelt skulle bruke den. Så hvis man skal gjøre det, så må det jo være et sted hvor på en måte konsekvensen så negativ da, at man ikke burde gjøre det. Og da bør man jo også kanskje vurdere det. Men man skal jo være sånn
Ja, jeg, dynamikken i hvordan, hvordan det er å eventuelt skulle bruke den, det må man jo også, også liksom lese litt, fordi det kan jo også få noen konsekvenser med at man gjør det. Men at man utreder handlingsrommet, at man liksom snakker om at man har et handlingsrom der, det tror jeg er liksom viktig, men jeg opplever i hvert fall at hver gang man prater om det handlingsrommet, så blir det en sånn veldig negativ greie, og at man egentlig er liksom stressere, sånn at... ja, en kunnskaps eller nivået på kunnskap er liksom viktig for å også skjønne hva handlingsrommet er for noe da. La meg si tre ting om brexit og så skal jeg en ting om handlingsrom. Om brexit, punkt 1, det har vært en fantastisk læringsprosess. Så du nevnte ACER og du nevnte NAV-saken. Den virkelig store læringssaken er jo brexit, for den har jo synliggjort hva europeisk integrasjon er og hvor vanskelig det er å trekke seg ut av det og hvor, hvor uendelig inngripende EU er blitt, og ikke bare EU, men europeisk integrasjon i en sånn bred forstand. Så det er viktig, og så har det vært en sånn konkret læring at vi har lært mer om EØS, britene har lært mer om EU, og EU har også systematisk begynt å tenke om hvordan man skal forholde seg til tredje land som går ut, altså, og de har lært mye mer om EØS også, og men se, EU har begynt å tenke systematisk og har faktisk definert grensene for hva skal være medlemskap, hva skal være ikke medlemskap og hva er som kan skilles, etc. Så det er enormt mye læring som ligger i brexit, det er punkt 1. Punkt 2, jeg tror ikke EØS-avtalen kunne ha levd i 25 år hvis det hadde foreligget klare gode alternativ. Vi hadde bare ett alternativ, og det var EU-medlemskap. Og så var det noe som het Schweiz. Men Schweiz var aldri en modell, det var en ulykke. Ja, så EU ville sagt at det er ikke på bordet, du kan ikke få det. Men hvis det skulle komme et slags alternativ, så ville det endre seg i debatten i Norge. Men foreløpig så fremstår først og fremst brexit også som en slags ulykke. En slags veldig kostbar, kaotisk situasjon som er smertefull. Og det tredje, vi i Norge, tredje om brexit, vi i Norge tenker alt for mye på Storbritannia. Vi elsker jo Storbritannia. Men den virkelig store effekten for oss er jo hvordan EU 27 kommer til å opptre uten Storbritannia. Det kommer til å endre EU. Det kommer til å flytte tyngdepunktet sørover og østover. Og det også gjør at EU må tenke på hvordan det skal forholde seg til ikke-medlemsland på en annen måte. Og det reiser også hele diskusjonen om sikkerhetspolitikk, forsvarspolitikk, hvordan vi håndterer klimaspørsmål, og hvordan i og for seg Nord-Europa kobler seg til dette nye Europa. For vi kan ikke liksom lenger skjule oss bak britene. Og vi må også ta en mye tydeligere rolle i nordeuropeiske og nordiske land. Så det kommer til å endre EU radikalt. Og det er viktig fordi at alt det som EU kommer ut med, det kommer jo inn til oss via EØS. Så det var det tredje. Og så var jeg et ord om handlingsrom. Når dere snakker om handlingsrom, så tenker jeg litt på, for det blir et slags fysisk sted, nesten et rom. Det hører nesten ut som den tenkeboksen som Bondevik gikk inn i på 2000-tallet. Eller begynnelsen av 2000, husker jeg det. Og han kom aldri ut. Han gikk inn i en tenkeboks. Og så hvis han går inn i handlingsrommet, det er litt det samme. Nei, altså det jeg tenker, den enkleste versjonen av det er jo å si at det ligger selvsagt en lojalitetsforpliktelse i disse tingene. Så jeg tror man må skille mellom, ok, hva er jeg? Vi kan være illojal, eller vi kan være lojal. Men så er det sånn, hvis vi er lojal, så betyr det ikke at regelverket er dogmatisk. Så hvis du ivaretar lojalitetsforpliktelsen og kan det regelverket, så vet vi hvor skrankene ligger, men også hvor mulighetene begynner. Og så er det også at vi, hvis vi tenker litt mer systematisk rundt det, så kan man også se, ok, her er noen ting vi ikke liker konsekvensene av, hvordan prøver å korrigere de tingene. Og det kan jo gjøres på mange måter. Det kan gi et klarere signal til, ok, dette skal vi prøve å endre av regelverk. Dette er det vi... Det er hvordan vi skal kompensere for ting. Dette er hvordan vi skal innrette politikken. Sånn sett så ser jeg veldig mye gevinst av å reflektere mye mer systematisk rundt handlingsrom. Men det handler egentlig om å balansere mellom en lojalitetsforpliktelse på ene siden og det andre å vite hva man vil, hvilket samfunn vi vil ha i Norge.
og så putte de ressursene rundt det og innsatsen rundt det. Men bare til Bjørn Tore, jeg enig i nesten alt du sier, men bare en liten fotnote der. Norge har aldri brukt reservasjonsretten. Man sa at man skal bruke reservasjonsretten på postdirektivet, eller tredje postdirektivet. Mm. Og mange tror det, jeg husker det fra Arbeiderpartiets møte, og alle røde flagga opp og sånn. Men så gikk man jo, og så sa man, nei, vi gjorde ikke det. Men det man gjorde, var å la saken i fryseren. Og det er jo det som er vanligste virkemidlet. Vi legger det på kjøleskapet, og EU skjønte jo da, da gidder vi ikke å sende den saken til det møtet, for at vi skal legge ned dette. Og så gikk det noen år, politiske sentiment i Norge endret seg, Post Norge sa, vi vil ikke holde på å gå rundt med disse postbrevene uansett, det er ingen som skriver brev til hverandre. Vi bruker e-post. Og så gikk det noen år, og så neste regjering, så tok de den frem, så aksepterte de det. Ja. Så var, det var en korreksjon. Men bare, altså det er veldig mye mer pragmatisme i EU enn det man forestiller seg i Norge. I Norge er det svart-hvitt. EU er svart-hvitt. Ta Schengen. Jeg fikk vite i Belgia i 1992 at det var utenkelig at Norge kunne stå utenfor EU og bli en del av Schengen-samarbeidet. Og jeg sa, ta det med noe. Det er ingen sjanse for at vi skal oppløse den nordiske passunionen, fordi om vi kommer til å si nei til EU. Vi er nødt til å ha det på plass. Han skjønte ikke hva jeg sa. Men det tok noen år. Schengen ble en del av Norge. Det er en selvsagt ting. Like selvsagt var det for Storbritannia som EU-medlem, ikke å bli medlem av Schengen. Altså det er betydelig vektlegging av nasjonale hensyn hvis man er klar nok og begrunner det godt nok. Og den delen av EUs indre liv er undervurdert i Norge. Mm. Også vil du si noe om konsekvensen av brexit. Jeg vet ikke om handlingsrommet er så aktuelt for forskningspolitikken, men brexit får jo betydning. Ja, og det var det De Gaulle som sa at det er umulig å lage omelett av hardkokt egg. Altså nasjonalstaten er et hardkokt egg. Det var jo fullt mulig. Og nå forsøker vel britene å lage hardkokte egg av omelett. Og det vi har sett på det er vel to sektorer som virkelig berøres av brexit big time. Finansnæringen og høyere utdanning. Universiteter i... Og det vi ser egentlig når vi er del av en klubb av likesinnede universiteter, The Guild of European Research Intensive Universities. Og når vi ser de brittiske medlemmene i den organisasjonen, så ligner det på det jeg kan lese ut av det som var situasjonen for norske forskningsinstitusjoner før EØS-avtalen ble inngått. Altså usikkerheten av kan vi ha med dere som partner, fordi vi vet ikke om dere er innenfor eller utenfor. Så jeg tror, og frustrasjonsnivå blant de våre britiske søsterinstitusjoner er ekstremt høyt. Så de trenger nok egentlig psykolog. Og det mener jeg, altså, fordi usikkerheten knyttet til dette har gått over så lang tid. De får ikke svar fra sine nasjonale myndigheter om hva som skal være plan A, plan B, og så videre. Så det merker vi... veldig godt. Og det har praktiske konsekvenser for oss også. Men også, jeg vet ikke om det er, gjelder andre sektorer også, men det er en viss usikkerhet knyttet også til hvordan man fortolker koblingen til som en slags sånn sideeffekt, bieffekt av brexit, så har vi er redd for at den statusen som Norge har i programsamarbeidet skal berøres av brexit. Men foreløpig så har det gått bra, takket være mye innsats fra norske myndigheter, men også fra aktører i sektoren. Jeg har lyst til å ha et siste spørsmål, fordi Øyvind Svendsen og jeg har skrevet en artikkel om forsvarssamarbeidet og hvordan Norge deltar i det. Og vi, titlen vår, antyder at det er på en måte en spin-off av EØS-avtalen, og i og med at du har hatt ansvar også for norsk forsvarspolitikk, så lurer jeg på om, hva ser du også det sånn, at de avtalene vi har fått, for det er jo på en måte en antakelse vi gjør, det vet vi jo ikke sikkert, men de avtalene vi har fått, at det er på en måte også på bakgrunn at vi har
hadde EØS-avtalen. Så det er det ene. Og så er det andre poeng som er litt interessant nå, er jo at vi ser en viss... Nå er jo forsvarspolitikken utenfor EØS, selvsagt, men vi ser også en EU-sifisering av dette feltet, særlig når det gjelder at en europeisering av forsvarsindustrien med European Defense Fund, hvor kommisjonen har en større rolle, så man ser jo en dragning mot at det er en EU-sifisering også av det feltet. Så både det om spin-off og om du ser den... Svar på det, ja. Altså, selve forhandlingene var jo kjemisk fri for utenriks- og forsvarspolitikk, men det var jo ikke noe tvil om at det var en nærliggende del av et europeisk prosjekt i en vid forstand å se på forsvars- og sikkerhetspolitikken. Vi vektla det i betydningen Vestunion, styrking av Europas evne innenfor rammen av NATO. Vi var jo veldig opptatt av ikke å få dette til å se ut som et alternativ til NATO. Nå ser vi hvordan europeiske politikere i økende grad vektlegger betydningen av et selvstendig europeisk initiativ. For det kan jo gå riktig galt. Det kan gå riktig galt med USA. Jeg sier det kan, det er ikke sikkert å gjøre det. Og det betyr jo da at det er veldig viktig å både integrere vertikalt og horisontalt, altså innenfor og utenfor debatten, er en litt annen diskusjon. Og jeg tror at Norge i lys av sin militære evne, som ikke er helt ubetydelig, har noe å bidra med. Britene bør være ombord. Jeg tror det er stor interesse for, både i Frankrike og Tyskland, å sørge for at man får en brittisk kapasitet innenfor en ramme som funker i Europa. Og så får man kalle det hva man vil. Men det er betydelig... betydelig militær verdi at summen av europeiske styrker, militære styrker, er større enn Russland, selv uten USA. Og å få det til å fungere på en best mulig måte i alle dimensjoner, det er en selvstendig oppgave. Og der føler jeg Norge har noe å bidra med, og det har lenge etter min tid vært en utvikling på dette samarbeidet, ikke minst med Tyskland, som spiller en nøkkelrolle. Ok, jeg tror vi åpner for spørsmål fra salen, så her har vi flere. Da begynner vi her med deg, og så Kjetil Widestrand etterpå. Fint om du presenterer deg selv. Og... Hei, jeg heter Reidun Heggen, og jeg er leder i Ungdom mot EU. Og når jeg ser denne debatten her, så må jeg innrømme at jeg er rimelig bekymret for deres holdninger til EØS, og... evne til å liksom tenke utenfor boksen når det kommer til alternativer til EØS-avtalen. For det er jo ikke en hemmelighet at den største fagforeningen i privat sektor nå har gått inn for å se på alternativer til EØS-avtalen, og at de ønsker en utredning på dette. Og da må jo dere som forskningsinstitusjon sitte klar og være på ballen og komme med løsninger når man bestiller det, tenker jeg. Så hører jeg at dere ler litt her, det går fint det. Men utover det så synes jeg det er kjempefint at dere setter dere ned og diskuterer EØS. Og for sånn, jeg er jo helt enig med dere at unge i dag, vi vet for lite om EØS-avtalen. Og så kanskje med unntak av sånne som meg som sitter og leser EØS-avtalen nesten hver dag. Så er det jo sånn at det kommer til å bli tatt ut av skolen nå. Det er tatt ut av læreplanen i samfunnsfag, dette med EU-EØS. Så det tenker jeg at man må gå ut og si noe om på et senere tidspunkt. Men så det jeg tenker er at dere nå bør si noe om hva alternativene til EØS er. Fordi det er en bestilling fra samfunnet i Norge. Og da er man nødt til å svare, tenker jeg. Takk for meg. Ja. Vi kan ta det først, men jeg vil bare si at noe jeg tror er at noe av bakgrunnen for denne spalten og sånn var jo nettopp å på en måte øke kunnskapsnivå om EØS-avtalen. Og så er det jo sånn at nå har vi bedt forskjellige om å skrive, de som kan noe om EØS. Og jeg tror alle er enige om at det finnes ingen gode alternativer. Alternativet er medlemskap. Og det er det som er, så de som kan EØS, klarer ofte ikke å se at det er noen gode alternativer i hvert fall der. Så det er noe av utfordringen, men jeg gir ord til panelet. Hvem har lyst til å... Ja, jeg kan si en ting til deg. Ja. Altså, klart det finnes alternativ. Det finnes mange alternativ. Så det ene alternativet, og det er to ting, for det er helt enig. Altså, nå er det ikke sånn at fellesforbundet, det vedtaket deres er ganske komplisert. Det var det.
Så, ja. så det er et langt dokument. Jeg spurte Fellesforbundet om å få det, og så fikk jeg kjempelang PDF tilbake for å se, for det er ikke sånn enkelt. Men slik jeg oppfatter det, så er det sånn, de ønsker å utrydde alternativer, og så ønsker de å utrydde dette med handlingsrom. Det to. Og det er klart det finnes alternativ. Det ene alternativet, men det har også mange underversjoner av seg, det er EU-medlemskap. Men der er tilbake til det Bjørn Tore sier, at det er mange måter å være medlem på, i EU på. Sånn, fullt medlem av økonomisk monetær union eller andre typer forbehold og sånt. Så det er en klasse med alternativ. Og så finnes det jo noen andre alternativ som er å si, å prøve å si, ok, går det an å fryse samarbeidet som jeg sa her? Men det tror jeg rett og slett er veldig vanskelig. Og så kan du si, hva er det som finnes der ute i hyllene på Vinmonopolet? Jeg sagt i gamle dager, så er hyllene, hvilke varer er som finnes der? Og da kan vi jo se, ja, ok, Ukraina har en avtale, Kanada har en avtale, Schweiz har 123 eller 124 avtaler. Så det kan i sum utgjøre en type. Så det finnes mange sånne alternativer. Så det er ikke noe tvil, det finnes alternativer. Og så må man også i den utredningen, tenker jeg, prøve å si hvilke alternativ vil vi bli tilbudt, så hvilke som er til salgs. Og så må man diskutere hvilke alternativ tror man, ja, man er i stand til å forhandle maktmessig, hva kan man oppnå i forhandlingene. Og så må man ha noen tanker om hva vil være overgangskostnadene. Hvor lang tid vil det ta å gå fra den til den? Så må man diskutere, ok, fordi at vi har jo en nåtilstand i norsk økonomi, det er ikke sånn at i norsk regelverk, så hva er det vi eventuelt skal ta bort? Hvordan skal vi disintegrere? Så ja, det er mulig å utrede, men det er jaggu vanskelig. Vi ble i den Europa-utredningen, skulle vi egentlig ikke utrede alternativ, men det er veldig vanskelig også å prøve å si hva er gevinsten av noe uten å benchmarke. Jeg måtte prøve å sammenligne hva ville vært alternativ uten noe sånt. Og hvis du ser systematisk gjennom forskningslitteraturen, så er veldig få som klarer å gjøre gode analyser av alternativene. Dette er også synliggjort i brexit da. Jeg vet ikke, du har sett sentralbanken og mange andre institusjoner har forsøkt å gjøre beregninger av hva vil være ulike kostnader og gevinster ved ulike modeller. Og alle disse analysene har store usikkerheter ved seg. Så ja, det er alternativer, men de er vanskelig forskningsmessig å si noe systematisk om. Så det er i veldig stor grad et politisk spørsmål. Så det er min korte kommentar til. Men jeg synes jeg er stor tilhenger at vi må tenke om at vi er et fritt og åpent samfunn. Vi står til enhver tid mulighet til å kunne gjøre valg og vurderinger. Vi er ikke slaver av noen som helst. Så vi må ha frihet til å inngå i ulike typer avtaler. Vi må gjøre de vurderingene løpende. Så selvsagt finnes alternativ. Ja, det er jo helt legitimt å være sterkt imot både EU og EØS. Jeg var sterkt imot EU. Jeg spurte ikke om alternativ et sekund. Altså, det kunne ikke falle meg inn. Jeg stolte ikke på forskere. Vi hører hvordan det låter her, ikke sant? Det er legitimt å mene noe annet enn det Norge nå mener. Og det er jo demokrati. Den debatten får bare gå. Og jeg tror ikke, i likhet med Ulf, at utredninger og alternativer kommer til å klarlegge i særlig grad. Vi kjenner nemlig det. Det største eksperimentet PT er Brexit. Vi kjenner den sveitsiske løsningen. EU-medlemskapet er kjent for Norge gjennom mange øvelser. Der har vi tre knagger å henge våre ting på, og så må vi orientere oss politisk ut fra det. Jeg tror ikke vi kan utrede oss bort fra å ta politiske standpunkter, og jeg har ingen frykt for at nei til vi ikke tar det standpunktet, helt uavhengig av utredningsspørsmålet. Men kan jeg bare si en siste ting til deg? Det er litt viktig at når man diskuterer alternativene, og særlig det Brexit da, og Sveits, at man går inn og ser på hva er det dagens Schweiz. For realiteten er at Schweiz sitter jo i en veldig låst situasjon i forhold til EU. Og EU insisterer på at Schweiz skal bli veldig EØS-likt. Så det er jo, så alternativet er i ferd med å reduseres da. Men jeg er helt enig ellers, Bjørn Tore. Bare en liten kommentar til det du nevner om samfunnsvalg og kunnskap om EØS.
Vi utdanner jo på universitetet lærere som går inn i dette her, og vi er også bekymret for kunnskapsnivået. Og det er en utfordring for oss, det er jo å ta EU og EØS-avtalen og kunnskap om det, la ikke bare legge det i boksen for utenrikspolitikk, for det er ikke bare der den hører hjemme, den hører hjemme på bred front. Så det er en utfordring som vi jobber med og tar med oss. Så følg med. Kjetil Midtsvang. Ja. Får du bare mikrofon? Ja, her foran. Den kommer nå. Takk. Kjetil Widsvang, jeg er journalist. Jeg tror jeg har skrevet om 5 eller 6 regjeringsskifter hvor den nye gjengen har insistert på at nå skal det føres en ny og aktiv europapolitikk. Nå skal man gå inn i disse problemstillingene og sakene tidligere. Nå skal vi bruke vår påvirkningskraft og skal være aktive. Likevel har de gjort en god del. De har bygd opp delegasjonen i Brussel og mobilisert alle gode krefter. Likevel sitter vi her da, etter 25 år med denne NAV-saken, som jo er et sånt sentralt område som er diskutert i Brexit, altså trygdeeksport, som er diskutert i EU, som er diskutert i Tyskland, og man har ikke skjønt noen ting. Er det i det hele tatt mulig å engasjere politikere, medier for den saks skyld, i prosesser hvor de reelt sett ikke har noe makt? Altså, politikerne gidder ikke fordi at de vet de skal ikke være med på beslutningene. Mediene gidder ikke fordi politikerne ikke er interessert, og de kan ikke påvirke de som skal ta beslutningene. Så er dette mulig? Altså, nå har de forsøkt i hvert fall 20 år aktivt på å føre denne aktive europapolitikken. Altså, jeg tror jeg har lest de fleste av meldingene etter min tid, og det er veldig mye bra stoff. Og utenriksministeren av forskjellige boniteter, de har gjort en kjempejobb, og embedsverket UD er som det alltid er, de er ganske proffe. Men problemet i Norge er jo den politiske selvmordsparagrafen, som ligger både til høyre og til venstre i politikken. For Høyre og Arbeiderpartiet er det politisk umulig å aktivisere en Europa-debatt etter primære synspunkter og ønsker, fordi da faller regjeringsalternativene sammen. Solberg kan ikke ha den debatten, da faller koalisjonen fra hverandre. Og de rødgrønne kan ikke ha den debatten, for da faller koalisjonen fra hverandre. SV og Senterpartiet synes ikke det er noe vits å begynne med det. Så det er liksom en sånn våt klut over Europa-debatten i flere av partiene, fordi man er mer opptatt av å styre landet etter andre dimensjoner enn det som følger av en diskusjon om europapolitikk. Og det tror jeg vi må leve med i overskuelig fremtid. Jeg ser dessverre ikke noen vei ut av det, selv om jeg skulle ønske at det var annerledes. Andre som vil... Nei, jeg er helt enig med. Jeg tror, altså Bratteli var den første som begynte å skrive om aktiv europapolitikk i Norge. Så det har holdt på litt lenger enn 25 år også. Nei, og det som jeg opplever, det er litt sånn fortegnet dette bildet, om aktiv, altså man tror at det viktigste er å drive og påvirke EUs regelverk, og det er selvsagt viktig, men det aller viktigste er kanskje å prøve å få informasjon om hva som faktisk skjer. Så 90% tror jeg av det norsk forvaltning og diplomati driver med i Brussel, det er jo ikke påvirkning, det er jo på en måte etterretning, å prøve å finne ut hva som skjer. En lyttestasjon, kjempestor lyttestasjon. Men jeg synes du peker på et veldig viktig ting, det politiske kompromisset og strukturen med at vi ikke har stemmerett og deltakelsesrett, det kveler, bringer ingen oksygen inn i debatten. Og det, altså, bare si, det som er en ting, det er ille at vi ikke har debatt om EU, men det som er virkelig ille er at vi ikke har en debatt om Europas fremtid. Og at liksom, man gjør at Norge blir på en måte et land som står utenfor det europeiske ordskiftet. For det handler om veldig mange større spørsmål om liksom, hvilken type rolle skal Europa ha i denne nye verden som kommer. Og så kan du si at EU er bare et virkemiddel, dette. Men hva handler om klimapolitikk? Hvordan håndterer vi sikkerheten? Hvordan håndterer vi Kina? Migrasjonsspørsmål? Alle disse store spørsmålene. Hvordan håndterer vi likestilling? Hvordan håndterer vi aldring i samfunnet? Teknologi, artificial intelligence, alt sånt. Det er et europeisk ordskifte.
Og det er helt naturlig, selvsagt, å se, og det er forskremmende nå, må jeg si, når jeg reiser rundt og møter, så ser du unge svensker, unge finner, unge, de har, det er en del av disse nettverkene, de har røste og tør å snakke og tenke europeisk, mens jeg ser veldig få i Norge som gjør det. Så det skumle er hvis vi i Norge ender opp med masse små løpenner i politikken. Jo, fordi at vi har mistet et perspektiv. Og da tenker jeg, det handler ikke så mye om EU, for EU er ikke et mål, EU er et middel i beste fall for å oppnå noen ting rundt det europeiske samfunnet. Så det må vi og bør vi aktivisere oss mye mer i det europeiske ordskiftet. Ja. Jeg har et siste spørsmål. Vil dere kommentere på det, eller skal vi ta det siste spørsmålet? Ja. Pernille, vi har en bak her også. Har vi en hånd til bak det? Å, jeg beklager. Da tar vi de to spørsmålene, og så tar vi en runde i panelet til slutt. Da begynner vi bakerst her også. Ja. Jeg er hjertens enig i alt det kloke som er blitt sagt her, så jeg har ikke så mye spørsmål, men jeg vil gjerne holde et 3 minutters innlegg. Jeg var i 5 år sjef for EFTAs... Vi har ikke så mange minutter igjen, så du må begrense det litt. Ja, men jeg var i 5 år sjef for EFTAs Brussel-kontor og hovedredaktør for første stortingsmeldingen om EØS, så jeg føler jeg litt meningsberettiget. Og da jeg kom til Brussel i 95, så var utfordringen å vise at EØS kunne fungere etter at 85% av økonomien på EFTA-siden var gått over til EU. Og det klarte man godt, og ikke minst takket være ESA og domstolen, så oppstod det aldri noe tvil om at vi kunne bevare enheten i rettssystemet i EØS og EØS-området. Og EØS-medlemskapet følte jo også til en kraftig nivåhevning i alle slags standarder, miljøstandarder og så videre. Natur og ungdom kjempet med nebb og klør mot miljøstandarder i EØS og i EU, og så viste det seg at det ble en kraftig forbedring. Nå er EØS under press. Vi kan risikere at ved neste valg så får vi et flertall av kjepphøye EØS-motstandere i regjeringen. Senterpartiet er alltid mot den form for samarbeid som til enhver tid er aktuelt, og SV og Rødt vil ha innført sosialistisk planøkonomi og avskaffe markedsøkonomi, og LO er i ferd med å avsage av den grenen de selv sitter på og skal utrede alternativer. Jeg har lest grundig den forrige alternativet til EØS. Det er et løgnaktig makkverk som absolutt ikke byr på noen som helst ting. Det mest effektive måten å skaffe seg større handlingsrom på er å melde seg inn i EU, for da kan man være med og påvirke regelverket når de lages. Takk. Ja, takk. Siste spørsmål helt forrest her, hvis du kommer med mikrofonen. Navnet er Wilhelm Bøhn. To spørsmål. Det ene er litt dels til Sverdrup og til Godal. Er det et demokratisk problem at Stortinget ikke representerer folket hva gjelder interesse i EU? Det er jo vel dramatisk overvekt av pro-EU-personer i Stortinget, og da må nødvendigvis vår holdning til hva som skjer bli deretter, sett fra Stortingets side. Det andre spørsmålet, det går litt som Sveitrup nevnte, det er vanskelig å kanskje bedømme alternativer, spesielt når man ser på alle de spørsmålene som EØS-avtalen omhandler. Det som kanskje er lettest å se på her, er av til de økonomiske sidene, og jeg mener å huske at hvis vi ser på norsk handel med utlandet, om det er USA vis-à-vis Europa, så har ikke den forandret seg fra før avtalen kom i kraft til etter, spesielt hvis du tar bort oljesektoren. Så det betyr at, da min spørsmål, har egentlig EØS-avtalen hatt noen merkbar effekt hvis vi ikke har økt vår handel med EU? Takk. Ok, da setter vi strek på spørsmål. Så hvem vil... Det er jo en sammenheng mellom folket og Stortinget, fordi at folket velger representantene i Stortinget.
Og folket har jo også mulighet til å engasjere seg i politisk parti og nominere kandidatene partiene stiller. Og for øvrig så oppfatter jeg at når du sier dette på EU, at de er kanskje pro-EU, jeg vet ikke om det er riktig akkurat nå, men det er riktig, sånn som du sier, i lange perioder så har det jo vært et flertall i folket, nei, mot norsk medlemskap i EU, mens det har vært et flertall på Stortinget for ja til EU. Men jeg vet ikke om det er tilfellet nå. Men det som jeg tror gjelder på EU-saken er jo at det synes det å være en politisk kontrakt i Norge om at EU, et eventuelt EU-medlemskap i fremtiden fordrer en folkeavstemning. Så jeg tenker at det er ikke noe stort problem. Men så er jo spørsmålet, det du tar opp, er sånn at EU, som er litt viktig, hvis det er sånn at EU, EØS-holdningen på Stortinget er mer på en måte servil og aksepterer mer enn folket. Men det synes jeg, det så ut som at i folkeopinionen at det er et stort flertall, mange 70% som vi ser her da, og det er mange andre undersøkelser som viser det samme, som synes at EØS-avtalen er en ganske god avtale. Og selv de partiene som har et klart nei til EØS-parti, altså Senterpartiet og SV, som sier at de er imot EØS-avtalen, de er også i hvert fall, det er ikke en viktigere sak for dem enn at de er villige til å sitte i regjering og forhandle med Jonas eller Erna eller Jagland eller Stoltenberg eller Bondevik og si, vi styrer på grunnlaget av EØS-avtalen. Så de aksepterer i hvert fall i en sånn politisk kompromiss. Så jeg mener at det er en veldig politisk krevende sak at Norge har sagt nei til norsk medlemskap i EU, men ja til europeisk samarbeid. At man er nei til norsk medlemskap i EU, men ønsker å drive dette. Så det er en men jeg oppfatter at det har en ganske bred demokratisk forankring. Selv om det har noen demokratiske svakheter. Husk på, vi har ikke så lenge. Ja, jeg skal bare si, over 340 ganger har det gått til Stortinget at man skal utvide EØS-avtalen. Og hver gang man gjør det på en mer sånn signifikant måte, så må man ha en egen proposisjon, egen mer utvidet. Alle de nesten, med unntak av 14, jeg vet at det enstemmer i Stortinget. Så det er en ganske bred oppslutning. Og dette på handel, det er jo riktig. Altså at EØS-avtalen har ikke vært så handelsvridende. Så på forskning, så har EØS-avtalen vært forskningsvridende. Norske forskere forsker mer med EU nå enn de gjør, og mindre kanskje med amerikanere og mindre med så, men på handel så er jo sånn at, men det har ikke vært noe hinder for at vi også kan øke vår handel med Kina, Japan, USA, Korea, etc. Så, men det har gjort handel med EU mye mer effektiv. Ok, nå er vi egentlig litt på overtid, men Bjørn Tore, vil du ha en... Nei, altså jeg tror nok at nei-standpunktet står sterkere på Stortinget nå enn noen gang i nyere tid. Det følger av mye av det vi har diskutert her. Jeg satt jo i Stortingets utvidende utenrikskomité og i EØS-utvalget på Stortinget og presenterte regelverk i likhet med mange andre statsråder etter 94 og fremover til jeg gikk av 97. Og bildet var jo det samme. Veldig mye av det som kom ble enstemmig vedtatt. Og SV og Senterpartiet var like positive til det som de fleste andre. Og så var det noen saker som man hadde markeringer på oss. Det er bildet nå også. Og jeg tror Stortinget er rimelig representativt for befolkningen i alle de spørsmålene som vi snakker om. Så der er jeg rimelig fornøyd med Stortingets rolle. Det jeg synes Stortinget bør bli bedre på er å være mer proaktiv på å melde ut til offentligheten hva kommer det nå av store EØS-saker fremover, som vi må ha en diskusjon om, slik at du unngår ACER energipakke 3 en gang til. Om man 5 år på overtid satt i gang en diskusjon i Norge, som om dette skulle være noe nytt. Det har gått i EU-systemet i mange, mange år, uten at man er oppspådd i Norge. Der har våre parlamentarikere en kjempejobb, etter min oppfatning. Handel, jeg er jo ikke for at vi skal ensidig ekspandere i Europa, men det har nå vært en 60-70-80% av vår samhandel løpende hele veien, og det ville vært dårligere uten EØS-avtalen. Jeg er mer opptatt av at vi forsvarer posisjon, og så bør jo Norge ha mange bein å stå på ute i verden, i likhet med EU-landene. De fleste EU-landene har jo flere bein å stå på ute i verden enn Norge har. Det bør vi få en forandring på. Men det er noe annet enn EØS-debatt.
Mm. Ja, Norge handler mer med EU enn de fleste EU-land. Mm. Handler med EU-land. Martine, vil du si noe til slutt? Nei, jeg synes ikke det var gode refleksjoner. Ja, nei, jeg tenkte bare at når vi har... Her er det snakk om hverdagsintegrasjon på veldig mange vis. Og utfordringen fra Ulf er å løfte den refleksjonen om hverdagsintegrasjon opp på et nivå, og som handler om hvordan kan vi leve sammen i Europa, selv om vi har ulike interesser. Hvordan kan vi møte de utfordringene som både demokratiene har, men også vi står overfor som samfunn. Og der er det ganske mange spørsmål som er ubesvart. Tusen takk til dere, tusen takk til alle som kom, og vil da bare oppfordre til å laste ned artiklene på Internasjonal Politikk Tidsskriftets sider. Takk for nå. Thank you.